Hei alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Grilla og familien hans I dag. Det som spesielt med denne episoden her, at det episode nummer 30. Tenk på det! 30 episoder med Grilla og familien hans. Nei, det helt sykt. Og jeg hadde aldri sett for meg at det skulle bli så mange episoder med den familien her. Eller at det... Det skal bli så stort som det ble, og det egentlig veldig morsomt at det endte sånn som det gjorde her. Så det jeg tenker at om en time, eller en halvtime da, så kommer Igo Gunther hjem igjen fra jobb. Og jeg oppdaget at han litt trøtt, og Grilla, du ikke spist noe ting. Hvorfor driver du og tar ut masse mat? Legg vekk, legg vekk. Grilla sulten. Men det jeg tenker at... Legg vekk, fint. Grilla skal først og fremst få lov til å få seg en litt fint antrekk. Og så skal jeg da ta Igor Gunther og Grilla ut på en date. Og så må vi se hva som skjer. De av dere som har fått med seg alle episodene vet hva som kommer til å skje nå. Og de av dere som ikke har gjort det... Dere får en litt sånn spesialepisode nå, så hang with me! Men det vi først og fremst har nødt til å gjøre, fordi det fine antrekket hennes krise. Ja, det sånn her. Det fra tidlig Grilla-episode, så det må vi nesten få fikse om her. Problemet med Grilla sin kropp at den så innmari bulkete, så alt blir på en måte bare ser litt dumt ut, men jeg tror kanskje det her det beste jeg kan få til. Bedre enn det var. Altså, det fortsatt farger, men det litt roligere. Altså, Grilla har fått seg en bra jobb, hun har fått seg tre barn, og hun skal nå forlove seg. Så det også mye som skjer I livet til Grilla, og hun har vokst veldig fra starten, og det jo dessuten det 30 episoder nå, så jeg tenker at det greit det her nå. Det kanskje på tide at hun utvikler stilen sin bitte litt. Altså, hvis du for eksempel ser på bilder av deg selv da, fra et par år tilbake, jeg garanterer at du selv har nok forandret stilen din. Og hvis du tenker da livsløp fra start til nå, så tenker jeg at det nok kanskje sånn, ja, hvis du sier 15 år da, så det jo faktisk ganske lang stund. Så jeg tenker da at det faktisk greit da å gi Grilla en liten makeover på klærne sine. Slik her. Hun trenger faktisk bitte litt moro. Så det hun da kan gjøre mens hun venter på han nei, ikke gå og spis. Du kan gå og spille litt blikkblokk. Som dere ser så har jo Igor og Grilla flyttet, så de har fått seg da et hus I Oasis Springs. Det kommer jeg til å legge ut I galleriet, men det jo ikke kommet ut helt enda. Jeg ble egentlig veldig fornøyd med det huset her,
Men det som at de har gjeld nå på 50.000 millioner. Så det må vi få betalt ned. Så et av målene jeg har her nå, det at familien må tjene opp 50.000. Og så nedbetaler vi da alt med en gang. Så slipper vi da masse styr med det. Men du, var ikke du ferdig til jobb klokka 7? Det var han. Hvorfor du fortsatt på jobb da? Ja. Kan du komme deg hjem nå? Nei. Tydeligvis ikke. Jeg tror kanskje han har hengt seg litt grann her, ja. Reset sim. Der, vet du. Der kom han. Sånn. Så det vi da gjør, at da reiser vi på date. Så jeg kanskje bare skal la ham prøve å gå på do. Og så går vi da på romantikk. Be meg på date. Huset her faktisk ikke helt ferdig enda, så jeg kommer ikke til å legge ut på galleriet før det ferdig helt. Grilla, da kan du legge fra deg den. Kan du legge fra deg den? Igo Gunther jo egentlig veldig trøtt, men det jeg tenker at de kan dra på daten, spise, og så tar jeg da som max motive av noe slag hvis jeg får det til. Jeg tror ikke at jeg har noe særlig med spisesteder her. Så det jeg gjør da, det å gå inn på nettfellesskap, og så romantic. Er det noe som kanskje kommer opp her da? Avansert? Nei. Tomter. Restaurant. Så vi finner noe fint her. Altså, de her bildene på det her, de så innmari kjedelige. Men det sånn generelt, det ikke de her altså. Den så egentlig ganske grei ut. Nei, kjedelig. Kanskje Lizard Sim har lagt ut noe? Den der så veldig koselig ut. Beach bungalow. Skal bare se på foodtrucken her. Og akkurat det jeg hadde sett for meg, så da tar vi beach bungalow. Den skal på en tomt på 20x20. Punkeren, jeg kan ikke plassere tomt i det spillmoduset her. Så da må vi gå ut, og så tar vi da verdens administrasjon og bare gå dit. For det som at jeg har ikke noe spesielt med restauranter i den byen min her. Så derfor så må jeg da bare plassere en. Men en 20x20 var det vel hun hadde satt på den. Ja, men vi kan jo bare ta den inn på en 30x20, det ikke noe problem med det.
Og så drar vi tilbake til Oasis, og så prøver vi på nytt igjen med den her daten her. Hvor var det? Nesten plasserte den tomtene. Var det Willow Creek? Yes, det var det. Ja, men du skulle ha det antrekket der, du ja. Det var jo veldig fint. Kan du være så snill bytte det antrekket der? Skift antrekk til det der. Please. B-mor. Her bordet ditt. Kos deg. Åh, så koselig. Du ser så forelsket ut her. Sitter og tegner. What? Ja! Oi! Hva skjedde her nå? Ja. Ok, men bestill på bordet. Så det de da vil spise og drikke, de kan da ta, jeg kommer på nå at jeg har egentlig ikke så veldig mye penger, men det går bra. De kan ta litt rødvin, begge to. Også til mat, så tenker jeg at Igor Gunther har lyst på urtemarinert laks. Og Grelda har lyst på panert ørret. Til dessert så tar de en jordbærkake på Grelda, og så vil Igor Gunther ha en sitronstrupe. Nei, da får de ikke lov til meg. Men da prøver vi på mat på nytt igjen her. Var det urtemarinert laks og saffron? Sånn. Der. Bestill. Diskuter måltid og ha en dyp samtale med daten. Det får vi ikke gjort. Verken av de. Takk, vi kommer med maten så snart den ferdig. Igor, hvor skal du? Nei, han sovner nå. Det er en fin date. Men da går det seriøst ikke om å ha en dyp samtale. Der. Det skal jeg gjøre to ganger. Der får de maten sin, og da begynner de til Command Center. Her kommer det du bestilte. Kos deg! Kan jeg diskutere måltidet her, noe som de driver og spiser? Diskutere smaker på mat. Det er begeistret. Vi gjør det der en til.
ta og diskutere smak på mat en gang til. Da skal han sovne igjen da. Det noe sånn der testing sheet-greier på den her? Jeg litt usikker på om juksebehov. Gjør glad. Sånn. Vennlig. Vi prøver igjen. Vennlig, og så diskuter smak med mat. Oh. Kyss, Dayton. Skal vi kysse... Kysse? Vi skal kysse! Vi skal kysse lidenskapelig. Ja, da fikk jeg faktisk gulldate. Dumme bordet står i veien. Ja. Ja, jeg tror kanskje at vi skal prøve å gå litt ut fra den restauranten her nå. Det var liksom ikke noen der fine steder der de kan få lov til seg, men da bare gå dit sammen. Sånn, og så romantisk, fri. Er det like spente som meg, eller? Du, Igor, prøv deg å gjøre deg før jeg får stelt meg klar her, altså. Igor! Hvorfor må det være bord overalt? Ja, da er de forlovet, folkens! Ivo Gunther har nettopp blitt forlovet med Grilla! Åh, det skal bli så koselig! Altså, det er på en måte litt lenge om å måtte vente til episode 50 med bryllup, men Ten Again, de ventet jo nesten 25 episoder før de ble forlovet, så ja. Gi kåken et kompliment. Jeg tror jeg Grille er stuptrøtt, det her. Oi, da sitter du og tisser på utstilling. Yes, hvor ofte får jeg komplimenter egentlig? Aldri, kom tilbake snart. Men da tenker jeg at det kanskje er på tide å reise hjem, da. Tok jeg med meg Igor nå, eller tok jeg bare med meg Grilla? Jeg håper at jeg tok med meg Igor gutter også. Ellers så er det ikke noe stress, altså han finner veien hjem selv. Det går bra. Neida, men det jeg kan gjøre er å kontrollere han til å komme hjem. Så det er ikke noe problem. Hei, du gikk uten å betale regningen på 52 millioner, så vi har belastet kontoen din. Ikke glem å betale neste gang. Og de trakk 60, så jeg vil absolutt anbefale å betale regningen, altså, fordi ja, det var litt dyrt. I hvert fall når de ikke har penger. Kan du ta han hit, og så
går de fordi de har jo måttet oppforlova seg, så da så går de da og har det litt gøy. Han trøtt, så han skal gå og ta seg en lur, men du kan gå og legge deg ordentlig, fordi klokka 4:30 om morgenen, han, å nei, han skal på jobb i dag, han. Ja, Igor Gunther har tenkt å gå og rydde, mens Grella har sovnet utenfor. Så ja, jeg tror kanskje at vi bare går og legger oss her da også. Men vet du hva, da tror jeg kanskje at jeg avslutter denne episoden her nå. Og så blir det blir mange spennende planer fremover. Jeg har fått både ideer fra dere som ser på, og så har jeg jo da litt ideer selv også. Så jeg gleder meg veldig. Og ja. Men før jeg avslutter, så kan dere jo få en titt på huset. Det glemte jeg jo. For det skulle jeg egentlig gjøre. Så da har vi da stua her. Jeg bare tar opp veggene, så ser vi det ordentlig her. Keep in mind at huset her er ikke helt ferdig enda. 50.000 gikk veldig fort. Så da har vi da Mathias sitt rom her, og så har vi da et lite bad, lite og lite, det er ganske stort, men det skal da bli badet til Mathias og til Grella og Igor Gunther. Så her har vi da rommet deres, nothing special there. Så har vi da et lite bad som er da for gjester, og som er da for Fabian. Og her har vi da rommet til Fabian. Og så har vi stua. Jeg elsker den stua her. Det er bare et eller annet med den. Jeg ble så glad i den stua her. Utegangen her er ikke helt ferdig. Og så har vi kjøkkenet. Det også ble jeg egentlig veldig glad i. Det var egentlig veldig sånn... Gud! Jeg likte i hvert fall den veldig. Grella og Fabian begynner om en time. Det tenker jeg at blir morgen, altså neste fredag, sitt problem. Så ja, da avslutter jeg i hvert fall den episoden her nå. Og så ses vi igjen på mandag. Da blir det ny Rags to Riches. Så da håper jeg at du har en fin helg i møte, og så ses vi igjen senere. Ha det!